Nå har jeg tenkt å binde en parasyttflue, en paradønn eller en fallskjermhacklet dønflue. Først så tar jeg dette polygarnet som jeg bruker i vingen på den. Binder en knute som jeg da strammer så hardt jeg kan. Sånn. Så klarer jeg den. Jeg klipper av bak der. Fester bindetråden. Og et lite stykke foran for midten av kroken, så fester jeg inn dette som skal bli vingen. Da binder jeg inn den rett foran knuten. Rett foran knuten der. Nå lurer du sikkert på hva den knuten skal bruke til, men det kan du få se etter hvert. Reiser jeg vingen opp, vil også slå noen tørn inntil vingen sånn. Så går jeg tilbake på krokbøyen. Bak her, bak at denne kroken begynner å bøye seg, der fester jeg inn noen rumper av hanehackel. Nå finner jeg den riktige. Da er det liksom litt best å gå ut på sidene her, flankefjerne. Så napper jeg en liten bunt, det vil si altså, jeg har vel her en 10-12 fibre, som jeg binder inn bak der. Jeg bruker, for å skille dem litt fra hverandre, så drar jeg dem litt oppover. Så legger jeg et tørn innunder. Helt innunder. Ellers er ikke jeg så veldig nøye på om de er veldig spredd pent i viftefasong. Fordi at jeg lager funksjonsfluer, ikke pyntefluer. Sånn. Når jeg kommer dit, så skal jeg ha en dubbing som jeg har utviklet, som er laget av et sånt plantematerial som heter kapok. Og dønfluene, de går ofte i, ja, jeg synes de ofte i grønnfarger, brunfarger og grånyanser. Til dels kan det være noe som er helt gule også. Så jeg tar bare en grønnfarge her, som kan da imitere mange forskjellige. Jeg åpner bindetråden. Legger på et lag med skivoks igjen. Blå ekstra. Får sviks masse gratis reklame her. Så tar jeg dubbinga. Så legger jeg på den nedover. Spinner sånn sammen igjen. Surrer meg vei frem. Skal være en tynn, smekker, fin kropp. Og så skal jeg ha et hanehackel som jeg skal finne riktig dimensjon på. Det ser du også under den siden som står under hanehackel, som jeg forteller litt om hvor stort hacklet skal være i forhold til hva man skal velge. Jeg bruker å klippe av fiberne nederst på hver sin side. Sånn at jeg får et sånt sagblad-lignende nederst der. Og så kommer jeg til knuten. Jeg legger hacklet under knuten. Og da forstår vi at da er det eliminert det problemet at hacklet forsvinner opp på vingen etter en stund. Etter en stunds bruk. Sånn. Napper av. Og avslutter. Med noen knuter. Sånn. Jeg har vingen passe stor. Den ble bra. Og den står alltid riktig på vannet.